Nå skal vi melde oss på yoga i morgen. Woohoo! Men det viktig å gjøre yoga en gang iblant. Så det ikke blir sånn her krukkelrygg, holdt jeg på å si. Ja. Så hver dag så står det sånn tavle over. Her er jeg da. Han er læreren min, og det betyr at jeg skal ut halv to. Vinyoga. Er det det står? Nei. Det hadde vært nice. Volleyball tournament, skulle vi ha meldt oss på det også, eller? Yes. Når er det? I morgen, ja. Ja, i morgen. Okay. I vloggen i går så skal jeg ha en konkurranse. Du kan vinne en uke her i Portugal, og La Points har to camper her. De har Ericeira, eller Ericeira, jeg har ikke helt skjønt hvordan man uttaler det. Men det er i hvert fall den campen som jeg bor på. Og så finnes det også en annen camp her i Portugal. Det som er konkurransen er at dere skal i kommentarfeltet her på YouTube, eller i kommentarfeltet på Instagram, for nå har jeg også lagt ut et bilde på Instagram, hvor dere kan skrive ned hvilke av disse to campene i Portugal dere har mest lyst til å være med på, og hvilken type pakke dere ønsker dere. All informasjon om det ligger i linken øverst i beskrivelsen, så trykk inn på den og finn ut av hvilken type camp du vil være på, og hvilken pakke du vil delta i. Du er nødt til å være 18 år, og så ønsker jeg veldig gjerne at du skriver også hvem du ønsker deg å ha med på tur, om det er mammaen din, eller bestemoren din, eller kjæresten din, eller venninna di, eller kompisen din, eller tanta di, eller onkeren din. You name it, det er en tur for to stykker. Så hvis du melder deg på, husk at også den andre personen du ønsker skal være med på tur, også melder seg på. Sånn at det blir dobbelt stor sjanse for at dere kanskje får vunnet denne turen her. Om 10 dager kommer jeg til å trekke vinneren av den turen her. Jeg har bare vært her i en dag, og jeg har allerede klart å snakke med noen. Det synes jeg er veldig bra. Før dere fortsetter å playe denne videoen her, sjekk ut linken i beskrivelsen, skriv i kommentarfeltet og meld deg på konkurransen. Lykke til! Det som er veldig fint med mitt rom, er at jeg kan liksom sniktitte sånn her på gutta som trener og sånn. Det er veldig fint. Jeg skal ut og surfe nå. Hva slags forutsetninger tror du det er? Jeg tror du kommer til å gjøre det veldig bra. Nei, jeg har stresset mye. Jeg gruer meg veldig, men jeg tror det blir bra. Jeg skal jo surfe på level 1, og det er jo liksom alle surfer, eller de som surfer på level 1 har heller aldri surfet før, så. Jeg måtte google hva man måtte ha under en wetsuit, for jeg har jo peiling. Jeg har ikke gjort det før. Jeg må skjønne naken hvis du vil. Vant til det her med alle partybuksene man skal ha på seg før man skal på byen. Okay. Liten pause. Jeg får den på litt. Hva for vondt i fingrene? Skal jeg ta en først? Jeg føler jeg... Jeg ble jo mann med en gang da, for å si sånn. Thomas kan ikke hjelpe meg. Alle andre hjelper hverandre. Så bare... I think the way to get wet, gets easier. Good. You can just drag it up a little bit more. Ja. Jeg gjør ikke noe annet. So when you take the wetsuit off, guys, are you ready to meet your instructor? Jeg tenker at jeg er litt bekymret for halsen min. Den er så trang. Jeg trodde jeg hadde en lærer som bare hadde dansker, og så var det meg. Og så har jeg en annen, så kanskje det finnes noen nordmenn. Nei, men jeg gleder meg. Nå har jeg fått på meg wetsuiten, og da blir det litt sånn... Føler man seg litt klar. Everybody knows the name of your instructor, right? Ja. Nå vet jeg det. Oh,
tilbake fra surftimen, og jeg sitter på en sånn her søt liten greie her for meg selv. Jeg er så sliten, jeg. Men altså, herregud for en opplevelse det var. Og, men jeg bare merker at fordi Thomas som filmet meg i stad, han dro jo etter den første gangen. Så jeg kjørte en runde til, men jeg var så sliten, og det som med meg er at jeg blir så fort sliten, kroppen min tåler ingenting, jeg har null muskelmasse, sånn seriøst. Sånn at det å hoppe ut igjen gang etter gang, det klarte jeg ikke. De andre tror jeg kjørte sånn 6-7 ganger hver eller noe, men jeg klarte bare to, fordi jeg ble så sliten. Men han surfelæreren var så hyggelig, og han kom bort til meg på slutten og bare, you stopped, why? Og jeg bare, I'm so exhausted. Han bare, it's okay, we can do it tomorrow. Jeg synes det litt vanskelig, fordi alle som her er i hvert fall to og to. Og jeg og Thomas også jo to, men han er ikke på level 1 da, som er liksom surfeteamen. Alle har på en måte noen som de, som kan hjelpe de å bære brettet, som kan hjelpe de å unzippe våtdrakten. Du kan føle deg litt sånn trygg på da. Og jeg merket veldig lett at altså, de som var på gruppa mi var fra Danmark, og så var det en fra Norge. Han ene fra Norge, han snakket jeg litt med sånn etter hvert. Det synes jeg var veldig hyggelig. Men jeg synes det er så vanskelig å på en måte prate med disse, for at når man er en gjeng så tør man å tulle litt ekstra, man tør å liksom snakke mye og sånn. Men Thomas måtte gå etter hvert, fordi han skulle på en til surfetime, så da ble jeg litt lonely. Men jeg synes det var utrolig gøy. Andre gangen så fikk jeg til å stå litt på brettet, men jeg falt veldig fort. Og jeg blir så oppgitt, fordi jeg har lyst til å klare ting med en gang. Men nå så skal jeg kose meg masse. Så skal jeg lese Else sin bok. Så skal jeg sitte her og nyte resten av dagen. Det skal være noen musikk-quiz i sånn i kveld, så det blir jo hyggelig. Det gleder jeg meg til. Jeg bare håper at etter hvert, når jeg på en måte kommer litt mer inn i det, at jeg tør å være litt mer på, og da tør å bli litt kjent med noe. Fordi alle liksom, jeg hører hele tiden, sånn, where are you from? Og det er liksom, de er så tøffe da. Så jeg er veldig sånn, hvis jeg kommer i kontakt med noe, så vet jeg ikke hva jeg skal snakke om, jeg vet ikke. Jeg hater å være sånn, men jeg har det veldig fint her. Det er veldig gøy, og surfingen vår også veldig gøy. Bare blir så oppgitt med meg selv når jeg ikke får det til. Og at jeg blir så sliten. Jeg kan helst breke om her, eller? Nå så har jeg og Thomas her. Jeg vet ikke, han driver noen kappganger kjøkken. Jeg hadde jævlig lyst til å dra inn til sentrum. Rett og slett fordi at jeg har lyst til å bli flinkere på når jeg besøker land. At jeg liksom ser hvordan landet er i forhold til Norge, holdt jeg på å si. Så da fikk jeg med meg han fjomsen her. Men nå så er vi i hvert fall rett ved byen her. Og jeg skal ha meg barberhøvler, for er det noe jeg aldri gjør, så er det skjeve leggene, og det så man jo nå da, når man bare går med lort. Og Thomas prøver å finne et sted hvor de selger bra liv. Og det husker jeg man alltid sa, åh, kjøp et liv, da. Du skjønner hva slags kommentar er det. Klokka er 6:50, og det tar cirka 20 minutter å gå inn til sentrum. Og det er 40 minutter til vi er ned til middagen her, så vi må kjappe oss litt, da. Vet ikke hvor enkelt det blir. Her ble faktisk Mamma Mia innspilt. Åja. Jeg bare tullet, da. Men til den her med meg. Ja, her ble det spilt inn, ja! Honey, honey, da-da-da! Nå er vi i sentrum nå. Så sykt søtt! Sånn her hus vil jeg ha! Er ikke det fint, Hammond? Helt ærlig. Bare for å spørre hvor mye det er. Skal du spanke på å spørre hvor mye det koster? Hvis vi skraper seg om å spare penger våre, så jeg selger leiligheten min, så er det sikkert godt det der. Skal vi flytte dit? Ja. Det var jo de kakene som så minst delikat ut. De er gode, altså. Her kan vi snakke dritt om maten deres uten at de hører nå. Mer av det barberøvels. Tror du portugiserne ikke har hår? Fordi jeg finner ingen skjevere. Nei. Skal du bare to sekunder? Ja, ja. Skal jeg gjort uten deg. Fra barberøvel blir det så jævlig dyrt. Nå så har vi shoppet litt forskjellige greier. Nå har vi bestilt en Uber. Han der. Jeg håper han ikke dreper oss. Jeg håper vi kommer hjem igjen. Jeg går overalt. Yeah! Klokka er 9:50, og jeg kom akkurat tilbake fra musikk-quiz. Vi var sånn mellom 10 og 15 lag, tror jeg, og vi kom på andre plass. Så jævlig typisk.
De som kom på første plass fikk sånn 2 poeng mer enn oss. Det var så skikkelig dritt, fordi vi kunne vunnet gratis øl. Ja, ja. Sånn er det. Gud, for en dag det har vært. Jeg har kost meg sykt mye, og jeg tror jeg kommer til å merke i morgen at jeg er solbrent. Jeg er alltid rød i trynet, da. Men jeg har smørt meg med solkrem, da. Klokka er i hvert fall 10:50, og jeg merker hvor trøtt jeg blir på kvelden når jeg er her. Og det er så deilig. Og så som Thomas sa i sted, så var det liksom sånn at jo mer du gjør her, jo bedre er det. Fordi at for det første så gjør du jo mer, men for det andre så virker det som du er her mye lengre enn det du egentlig er, da. For en uke går jo relativt fort, og den går jo egentlig fortere når man har mye å gjøre. Men du får mer ut av det, og når du kommer hjem så er det sånn, shit, så mye jeg har gjort på en uke. Men jeg har hatt det kjempegøy i dag. Surfetimen også var kjempemoro. I morgen så er det 1 time senere, så vi skal ikke møte for 2:30. Jeg kan jo ha en liten mini-haul da, på hva jeg kjøpte for noe i byen. Jeg kjøpte sånn donuts, sånn som vi har i Norge. Det var egentlig 2 her, men jeg har jo, ja, 0 selvdisciplin, så sånn ble det. Og så kjøpte jeg meg de her jævla barbergreiene, så det skal jeg skal barbere leggene mine. Det var mye billigere her da, faktisk, enn i Norge. Den har kostet sånn 10 euro, som er sånn 100 kroner eller noe sånt. For 3 barberblader og en sånn ny, og det trengte jeg. Så det er nice investering. Og så ville jeg ha Oreo-kjeks med sjokolade i, men de hadde ikke de vanlige Oreoene, så jeg måtte kjøpe sånn tynne jævler. Se så tynne de er da, hva i faen? Men de smaker forhåpentligvis like godt. Så er jeg veldig glad i sånne her mintpastiller, så jeg kjøpte 2 stykker. Så er det vitamin C i den her da, så det er jo litt kult, som er lemon. Og så er det en i Bubble Fresh. Nå skal jeg redigere litt, som jeg sa i sted, og så skal jeg legge meg. Jeg sov 12 timer i natt, men allikevel, eller sånn mellom 10 og 12 da, for jeg våkna litt. Men sånn utenom det, så er jeg så trøtt hele tiden. Jeg er sånn kjempetrøtt, kontinuerlig. Trøtt. Jeg har snakket så mye engelsk i dag, og nede på musikkquizen så er det faktisk, det var, vi hadde 4 norsker på laget vårt, så det var ganske kult. Og så hadde vi en fra Tyskland, og en fra Amerika. Og en fra Portugal faktisk. Og man er en hel gruppe med bare norsker, og det er en som ikke er norsk, så snakker man jo engelsk, for det er jo det man gjør. Så jeg har fått øvd mye, og jeg snakker mye bedre engelsk enn jeg trodde jeg gjorde. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har så dårlig engelskuttale og forståelse, fordi mammaen min fikk jo bare 5-er og 6-er, eller bare 6-er, tror jeg, i engelsk. Så creds til deg, mamma. Hvorfor lærte du meg så dårlig engelsk? Og på onsdag så skal vi besøke en vingård. Det gleder jeg meg også veldig til. På torsdag så er det fridag, så da kan vi gjøre akkurat hva vi vil. Da har vi ingen planer whatsoever. Men jeg og Thomas, vi har veldig lyst til å dra inn til, om det er til Lisboa, eller om, jeg tror det er inn til Lisboa, til hovedstaden, for å sjekke ut litt forskjellige greier der. Der var det noen sånne attraksjoner eller her og noe. Men jeg har så lyst til å dra på sånne her steder hvor, som ikke er turistbelagt, men så har jeg sett så sykt mye sånn. Det har jo nettopp vært en sak om 2 norsker som var i et eller annet land, og som dro til et ikke-turiststed, og så ble de jo drept, og så videre. Sånn at plutselig så havner man feil, og så er det noen som ikke liker turister, og så bare. Så jeg er litt sånn usikker på om jeg, det var så, altså det er så rar, for at når vi gikk inn til sentrum i stad, og Thomas bare sånn, la oss ta en Uber tilbake, så ble jeg dritredd. Tenk om plutselig Uberen hater oss og dreper oss. Altså jeg får plutselig så sykt angst at jeg bare vil snu og dra hjem.